dag er det endelig Gullsnutt. Jeg gleder meg til Gullsnutt helt siden i fjor, og i år så har det vært litt sånn utsatt, fordi Gullsnutten pleier som regel å være i april. Jeg tror det er april. Og i år så har det liksom bare blitt utsatt helt til august, og det er bare sånn Men det er helt fantastisk egentlig, fordi da er det litt varmere ute, og det er afterparty, og det er prisutdeling, og det er sommer, og det er gøy. Tenkte jeg skulle vlogge for dere igjen her i dag, selv om det er litt sånn uvant for meg å vlogge igjen, så jeg så klar for å show you my day, så får vi se hva han bringer. Det er jo litt sånn meetup og sånne ting. Jeg er veldig spent på det, fordi jeg har ikke vært så aktiv, så får vi se om noen kjenner meg igjen. Jeg har noen deler av mitt antrekk fra dagen, eller helt til kveld, når jeg skal legge meg. Denne jakken her kjøpte jeg spesielt for Gullsnutten sin anledning. Men jeg vet ikke helt hva annet jeg skal på mitt attot. Og det er sånn en liten time til vi skal gå, så det burde jeg kanskje snart finne ut for. Så nå har jeg akkurat spist frokost og sett en episode av bloggerne, så nå gleder jeg meg sånn. Jeg kjøpte den her for sånn over en uke siden. Nei, jeg har lukket sitt rygg, og så har jeg ikke brukt den, fordi jeg tenkte sånn, må jo være eksklusiv til Gullsnutten, så da har jeg ikke brukt den, og jeg elsker den. Så nå blir han overbrukt på Instagram de neste ukene fremover, bare var sikker på det. Jeg må passe på for at jeg ikke overklærer meg så masse skal ut og se, altså de... I fjor, det var veldig, jeg likte veldig godt antrekket mitt i fjor, men det var jo forbedringspotensial, for det ble jo litt masse liv med Justin Bieber og denne jakka her, liksom. Jeg prøver ikke å gjøre at ting blir for møt, så at denne jakka her skal få all oppmerksomhet. Sånn at det ikke er sånn at du kan ta deg til kjorta, liksom. Jeg lurer litt på hvordan det skal gå da, fordi jeg svetter jo hvert 50 minutter, og jeg svetter ingenting. Og nå skal jeg ha på meg denne jakka resten av dagen, så det blir veldig spennende. Men jeg tenkte, hvis jeg bare har helt plain hvit t-kjorta under der, hvis jeg heller har helt plain hvit t-kjorta, her er det en plain hvit t-kjorta. Jeg er jo veldig sånn fargerik egentlig, så jeg håper ikke det blir for kjedelig, men for det kan jo fort skje at det blir for kjedelig, men... For jeg var på Zara, ikke sant? For å handle. Jeg talte med kreditkortet mitt, det skulle vi ikke gjort, men jeg venter på lønn. Og så sånn, i tillegg da, så har jeg tatt på meg sokkerne fra... som jeg har fått sponset fra saksunder1.no. Jeg har jo utser ikke det her. Ja. I'm drunk, står det på disse her. Kanskje... Du skal ikke litt bedre speil. I'm drunk, står det på disse. Det er en sånn nytt sokkerfirma, så dette er jo en annonse. Nytt sokkerfirma, saks101.no. Hvis du går inn der, så kan du kjøpe statement-saks, da jeg har hørt. Det går bra, og I'm drunk. Så det er veldig nydelig. Ok, jeg frykter at dette er for basic, men samtidig så er jeg jo en veldig basic person. Jeg liker denne jakka veldig godt, og dette antrekket er jo egentlig ganske fint, at... Jeg vet ikke, jeg... Å, herregud. Håret burde jo kanskje prøve å se på det. Ja, ja. Sånn blir det sikkert. Sitter jeg og Markus og småforser, selv om jeg egentlig ikke skal drikke noe mer før i kveld. Sånn etter Gullsnutten. Det er bare en liten øl. Nei, litt av sånn ventepils, eller vet ikke hva, skål. Herregud, jeg gikk helt ufokust unna, så det var veldig fint. Som vanlig så renner Niagara-fossen ned mitt ansikt. Dette er et stort problem i hverdagen. Så nå skal jeg snart til legen med dette problemet her, fordi I can't deal with this anymore. Because it happens all the time. Så nå kommer jeg til å svette resten av dagen. Gjennom hele alt som skjer. Så det blir nydelig opplegg. Markus koser seg her. Nå er vi på plass på Nordic. Jeg svetter som vanlig. Herregud. Prøver å få dette til å stoppe. Vi må få se hva som skjer her. Ja, så fine du var da, Steffen. Hei. Du skulle gjerne fått en klem, men den hadde blitt veldig våt. Men det var veldig fint antrekk, det var det jeg skulle si. Terningkast 6 for Jan Thomas her. Så her har vi kjølebilen. Den passer perfekt til meg, sant? Ja, nydelig. Men skal vi gå og se hva denne konserten er for noe? Hvis det er lov, vi går rett ned. Hvis det er lov, vi bare går rett ned, sånn. Ja! Er du klar? Ja. Jeg er fortsatt på Nordic. Bilulykker og tekniske problemer, så bussen kommer aldri, for det er fint. Sorry, jeg nå fikk jeg plassen din.
Trendsetters. Dette er Victoria Skau. Hun har jeg sett på Hotel Cæsar. Jeg sa hvor den store Cæsar-vennen her. Tenk det, du vet det. Det er nydelig. Går rett ut. Husker du rollen min? Jeg var litt sånn usikker, men så husker jeg at du var veldig munnet til Jenny. Jenny girl. Og så datet jeg Kai. Okay. Ja, du datet Kai, og herregud. Jeg fikk faktisk navnet mitt fra Hotel Cæsar. Ja, gjorde du det? Ja, mamma og pappa satt og så på, og så hørte de. Jeg var navnet, så jeg er 3 uker. Så var det datteret til juni da, Victoria? Ja, oh my god! Med. Jeg tror han gikk før i dag, egentlig. Jeg vet ikke. Det er bare å drive klemmer der. Akkurat så vi kjenner ikke hverandre. Jeg vet ikke om vi møttes det. Jeg tror vel jo det. Men det er jo sånn alle. Everyone is best friends. Everyone is best friends because we've seen each other at the YouTube. Selv om min kanal er verdens største kanal. Herregud, du er råd. Vi skal få noe. Få det herregud for dem. Up and coming. Nå er vi på bussen. Jeg er så klar. Marte, er du kald? Ja. Og her var det et veldig fint lys. Du er ikke kald? Du har dressjakker, du. Jo, kjempefin. Du var veldig fin i dress. Du ble veldig attraktiv. Nå har vi suttet på bussen i x antall timer. Vi kan bare suttet i sånn en halvtime, kanskje. Jeg tror vi begynner å nærme oss evig. Jeg har aldri vært jødig hele mitt liv, så jeg vet ikke hvor jødig jeg er for noe. Men jeg er veldig spes på å se byen i Gjøvik. Ja, kanskje. Alkoholen din er her. Vær så god. Her er alkoholen din. Hoser deg med den. Herregud, du er helt rød på tunge. Hva er det du har gjort på det? Oh my god. Ja, nei, så vi koser oss veldig helt på i bussen. Veldig
vant årets serie! Så dette nå min pris I tulla. Jeg har nå vært en del av en prisvinnende serie. Yeah! Jeg, ikke jeg, men Nelly har en prisvinnende serie på YouTube. Du har jo vært med på Under Dyna, men ja, ikke i år da. Ikke i år, men jeg har vært med på prisvinnende serie for det. Du har vunnet, og du fortjente det så jævlig, Nelly. Tusen takk! Det så jævlig fortjent. Du fikk ikke vinne på TV, men du vant hjertene til alle. Det gjorde jeg. Du vet alle... Skrek Nelly når den prisen skulle deles ut. Ja, Markus kjempeflink, og han fikk en pris rett før. Han hadde gått inn på bussen og sagt «Jeg har blitt fratatt prisen, det var ikke jeg som vant, det var Nelly som vant». Og han bare «Woo!» Ja, sant. Og han var så søt. Markus var veldig sånn der... Han var så lettet for at han ikke vant, for han følte han ikke fortjente. For han følte at han hadde fratatt noen andre sin pris som fortjente det mer. Fordi du fortjente det så jævlig, Nelly. Takk. Du... Jeg er hardt arbeidende YouTuber. Kommer ut I morgen? Du sa han skulle komme på lørdag til meg. Amalia kom, sin kommer ut på lørdag. Da har du byttet dag. For du sa lørdag til meg. Åja. Da har du byttet dag. Det har jeg... Men det samme, det din Amalia sin som igjen. Ja. Jeg driter I søndagsvideoen, for jeg ikke fornøyd med den. Du flink uansett. Nei. Skal jeg legge ut våres I morgen, eller min og Amalia Jeg trodde du skulle legge ut våres på lørdag. Du bestemmer. Alex! Hallo! Du naken? Ikke som jeg ville være. Men gå og dusje nå da. Ja, jeg skal dusje. Faen, jeg skal på tele. Alex sa at mobilen min, at jeg bare trengte egenandel på 500 kroner. Nå datt noe på gulvet. Håper ikke du fikk striper også.